I dag skal jeg bli trent opp av en av verdens beste Fortnite-spillere. For jeg skal nemlig bli så god at jeg kan carry gutta mine I squads. Hils på iDrop! Earnings på over 3 millioner kroner, en power ranking på 33 og vært I 8 Grands Finals. Så det her mannen som skal gjøre meg syk I hodet. Han skal I dag coache meg 1-1. Jeg skal eksklusivt få høre alle de hemmelige triksene til iDrop, deretter bruke tiden fremover til å følge planene hans for å gjøre meg best mulig skikket til min eksamenstest med å spille duos med nettopp iDrop. Og ved det få en svar på min progresjon gjennom flere timer med hardt arbeid. Du blir jo simmel, har jeg glemt deg. Det ass, hvis ikke vet hva du gjør med. Du blir jo simmel. Veldig, veldig bra. Han god, ass. Hvor mye har du tjent på Fortnite? Har du tjent 2 mil på Fortnite? Earnings, ja. Men det altså, med Apex sikkert... Gutta, jeg skal bli Fortnite pro, ass. Du har så bra, Riz. Hva kan jeg si, bro? Hva kan jeg si, bro? Jeg så gøy, ass, han ass. Herregud, boys. Ja, det karen der. Jeg kom til å bære videoen her nå. Vet dere det, eller? Fytti faen. Gassed var jeg, for nå skulle jeg vise Johans kvaliteter mine til iDrop. Her skulle han se på aimen min, byggingen min, mine strats, rett og slett hva iDrop skal klare å gjøre meg bedre på. Hva slags sånn keybinding som jeg har på dritt her? På kontroller? Ja. Du kjenner meg til høyt. Du spiller jo ikke kontroller. Ja, du må jo spille keyboard. Det går ikke an å være god på kontroller. Ja, du må jo spille keyboard, boys. Hva faen? Ja, faen da. Ok, men sær, jeg må faktisk begynne med... Ja, du må begynne keyboard. Du kan spille kontroller. Da blir du bare av. Den grei! Jeg går til nå. Du ser hva du har å jobbe med. Ja. Tilbakemeldinger på hva jeg kan bli litt bedre på, hva jeg jævla god på. Det blir tragisk. Det blir tragisk. Det blir helt tragisk. Du veldig hard mot meg. Ja, du har ikke satt på å spille enda. Du kommer ikke til å lære at jeg sitter og koser meg. Jeg setter på en YouTube-video, og jeg klikket ut på litt, hva var det, 30 sekunder. Jeg hadde seriøst lyst til å... Det må du ikke finne på å gjøre. Du må se hele videoen. Nei, du må se hele videoen. Se hele videoen. 50% av revenue til meg. Hashtag ad. Det også. Så boys, dere må like videoen. Ja, like videoen. Hva som skinner mitt? Det slekt. Det Red Knight, bro. Det OG. Ja, jævlig slekt. Du har vært backflink på også. Det helt... Få det av. Ikke sånn to tømmer backflink. Det bare driter her. Ok. Mindre snakking, mer spilling, tenker jeg da. Hva faen da, sko. Ikke ranked. Jeg ikke der. Det ikke ranked. Det ikke ranked. Man, det står ranked. Åh, les da. Gud. Johan Nacho, det. Ja, claro. Si. Tu madre vive con su familia la capital de España, Madrid, si. Si, es tu aquí? Faen sa jeg der, da? Jeg har begg på R2. Chairs på L2. Chairs? Nei, ladder, nei. Trapper. Ja, trapper, ja. Ok. Du hopper ikke enda. Du venter, vent. Ja, det så jeg, ass. Du helt... Du jo faen meg dum. Du stein dum. Skal jeg hoppe nå? Nei, vent. Vent. Nå! Vent. Nei, vent. Hopp nå, og så ser du rett ned. Ok. Ikke gå over trærne. Nei. Du skal vente til du nærmest mulig, og så hopper du, og så finner du et lavt point, og så sånn, ja. Og så? Smekk. Sånn, og så ser du mot øvrig. Se, nå har du best råd. Jeg går der. Ja, men du rekker. Jeg rekker ikke. Du rekker. Hva skal du nå? Land på verandaen, mann. Kom an, da. Det en gønn, du ser gønn. Jeg ser. Det ikke en pøkk her, jo. Det jo... Åh, takk og meg, vi gode venner. Sånn. Se nå. Det trikset kan jeg. Sånn. Jeg tar tryggene. Jus kan jeg. Kan du med jus? Det kan jeg, ass. Du har ikke sett mer enn 30 sekunder, du. Hvis du vet at det her kaller jeg på kan du på jus, så vet du at det her... Åh, det bra, jeg liker det. Ok. Det jo en nuance view. Jeg jo en fan. Nei, vent. Det går litt tregt opp i huet. Hva mener du at det går tregt? Hva mener du det går tregt? Det tar på meg 9 år av denne ræva. Hvorfor tar du opp kronen? Ja, det var ikke meningen. Du skal ikke ha ammo-boks på. Hva skal du gjøre med ammo? Du kan bare dø første fighten du kommer i, altså. Den fin. Den jævla fin, faktisk. Når noen andre enn deg har den i hånda, så den fin. Ja. Åh, portafort. Se! Portafort? Er du faen meg Det Rift to go, mener jeg. Rift to go, ja. Dropp den scope til dritten av. Jeg har deg, man. Ja, nå er det bare å begynne å farme litt materialer, og det den klart. Fy faen, du god, ass! Nei, fy faen. Han der kan du ikke, han der puster jo ikke luft. Han der. Kan du backe meg med, eller? Nei, han puster null luft, han der, ass. Boom! Det shockers. Hæ? Hva da? Shockers! Ja, venstre. Venstre hva? Ja, de der, herregud, dropp den essingen, trenger ikke den. Ikke den? Nei, trenger ikke den. Pop en rift da, og gå og dubbe kino. Ok, pop en hva? Ja? Ja. Hvor skal jeg gå? Lytlek. Det bak, det bare din jævla idiot. Hæ, der!
Nei, der! Der. Ja, der! Se der! Der! Kast en sånn lilla på beinet ditt. Ja, sånn ja, og så går det opp. Så går det. Nei, ikke den veien da. Oh my god! Han er over deg, man. Hvor? Bak deg. Hvor? Bak hvor? Deg, man. Bak deg. Hvor? Bak deg, man. Hvor? Der! Bak der! Deg! Hvor da? Bak! Hva mener du? Hvor? Hvor er han? Bak deg, bak! Vent da, hvor er han? Hvor er han? Hvor er han? På fjellet, eller bak tre, bak tre, bak tre, bak tre, bak tre. Der nede? Nei, det andre tre. Det andre tre, bak deg. Bak deg. Bak deg. Bak deg, man! Nei! Der har vi den. Faen, ass. Fy faen, ass. Ja, det er noe, min sønn! De gutta her puster ikke luft, ass. Det er, hva mener du, man? Kan ikke backe meg litt, da? Der, da. Løp til den lilla kuben. Bare løp rett, da. Jeg synes ikke det er så kult å være der, ass. Nei, men du flyr. Da, det er fett. Ok. Ja, Rogan, du. Sorry, men jeg bare litt sånn... Følg meg litt god nå. Du er så god, ass. Ikke bygge meg opp. Men jeg skal sies en ting. Jeg har ikke blitt tatt damage av enda. Ta en kjøsten her. Nei, du har ikke effekt. Nei? Fordi jeg klarer å dodge skudd. Ja, ja. Gå salty. Salty. Hva er det? Ah, bra. Kom an, da. Hvor er det? Der, mann! Der, ja. Jeg mister håp, ass. Nei, slutt, da. Du, hvorfor sier du det, mann? Jeg tror jeg kommer til å få mitt royal nå. Ja, vi to puster sammen, det er helt vilt. Det er faktisk helt... Meg og du? Ja, meg og deg, ja. Hva? Gå i det blå huset. Her? Er det blått? Ser det blått ut, ja? Nei. Nei. Til høyre. Det? Er du f... Der, ja. Jeg ser det nå. Seriøst? Jeg ser det nå. Bud. Du har jo... Altså, du... Hva er det? Herregud. Hva er det? Det er jo en sommerfugl din. Oh my god, ass. Oi, nå blir skutt bakfra. Ja, bakfra? Ja, jeg solgte. Ja, der da. Ja, bak der. Der da, den veien der. Et eller annet sted her. Faen, der da, du ser den. Å, fy faen! Grab på. Deilig! Ah! Nei, jeg er syk i huet, mann! Helvete, ser du faen. Bro, se meg, mann! Jeg har aldri vært så god før! Jeg blir god av at du ser på meg! Bro, jeg blir seriøst dement av å sitte der på deg. Hvorfor det? For du er så jævlig treig, jo. Nei, men jeg har tre kills, jeg har ikke... Det går så sakte. Nei, masse med. Det bare går så jævlig sakte. Ja, men hvorfor kan du ikke skryte på at jeg har tre kills? Nei, fint. Faen, ass. Det var så jævlig løkke, det var helt vilt løkke. Ok, da, han her er... Grapple på. Ok, vet du hva? Ja, ja. Faen, skal du fint. Du må hitte de tingene du gruer. Ja, ser du. Ja, gå. Kan du skytte meg pust i deg? Gå! Slapp av. Pappa. Gå. Takk. Der da, smekk han. Bare skyt, ikke noe bygning. Skytt og IDS, ja. Rett inn. Kødder du nå, eller? Det er sjuk i huet, mann! Kom igjen! Se meg, mann! Det liker jævlig godt med meg, vet du hva det er? Du gjør meg offensiv. Du gjør at jeg er offensiv. Ja, jeg har sagt det en gang nå. Ja, spiller du for spenn? Nei, det gjør vi ikke. Jeg bare går og pushe. Ok, hva skal nå? Jeg har ikke mistet ett HP! Nei, det er best. Så går du da. Nei, nå trenger du. Nå driver du. Hva skal nå? Til venstre, inn i byen. Jeg har ikke på headset engang, boys. Jeg hører ikke folk, jo. Men jeg gruer meg litt til sånn bildfakt, ass, Miriam. Det blir ikke noe bildfakt. De gutta her kan... Du er så dårlig at du er sånn low heal, og det er ingen er gode. Det er alle her. Ingen kan bygge den lobbyen her. Du vinner jo sikkert i game her også, fordi ingen kan bygge. Det er liksom den første solo-victorial. Er det deres første solo-victorial? Jeg tror kanskje jeg har en fra før, da. Men jeg kan telle på en hånd på hvor mange jeg har. Ja, det er helt sikkert. Ja, den er grei. Du spiller FIFA, gjør du ikke? Ja. En venn meg da etterpå, da. Ja, skal banke deg der, da. Nei, det gjør du ikke. Det gjør jeg. Hallo, følte vi? Hva er det beste run gjør? Du, følte vi? Hva er det beste run gjør? 16. 19-1. Ok. Den kar der nede. Skyt han først nede. Ja, skyt han først. Det er greit. Det er veldig bra. Så du kan liksom ta det litt team og skyte. Ja, se hva er det jeg sa? Det er ingen av de gutter som kan bygge. Fordi det her er ikke ordentlig. Du spiller ikke mot ordentlig folk nå, skjønner du. De gutter her puster ikke. Det er liksom... Det her er bots. Du vet hvordan de har det, sant? I pubs så har de sånn bots. Nei, bots er det. De har det. Nei. Ta kjøkryggen i stedet for mine. Skal jeg betale det? Ja. Åh, se her da. Det er det. Det er det, ass. Kompis, kom her nå. Du, det er fyr. Bygg da. Vent. Det er bare grepp på. Hvor er den, Miriam? Miriam, hvor er den? Det er tuff, bro. Tror jeg er hacks, eller? Her da. Sånn. Hvorfor beveger du hodet ditt i RL når du spiller? Hva er... Fy faen! Plukk opp den gulltekken bak da. Hva da? Gulltekk? Ja, det er det. Den er bra, så det er den beste gunnen i spillet for noen drittsfolk. Miriam, jeg har aldri hatt 9 kills før! Nei, nå vinner du med 20 kills. Nå vinner du med 20 kills her. Dropp minis og rift. Ja, folk har ikke hatt håpet meg. Jeg har ikke mistet ett håp enda. Du leker. Hvor?
kroner, da. Herregud. Ja, jeg har aldri vært så mye for kids før. Nei, jeg merker det. Ja, hvor skal jeg? Bak deg, snu deg. Snu rundt. Mot ditt konteiner der borte. Ser du ditt konteiner? Ja, jeg ser det. Aldri. Jeg tror på det. Hvor? Til venstre. Han er nede i skogen. Du begynner ikke å bli nervøs nå? Jo. Jeg merker det i hvert fall. Så nå må du være god coach. Vondt i magen og sånn. Litt sånn, det kniper litt, da. Ja. Gjør det. Jeg skal ikke si noe på det. Jeg føler bare at jeg er på et område nå, der jeg kan bli skutt i hodet når som helst, skjønner du? Hvor skal jeg gjøre? Nå går jeg bare i cirka. Der! Ja, gå og drep han. Kom igjen nå. Du grapple. Ja. Nei, han hopper, mann. Der er han. Ja, skyt han. Skyt han. Skal jeg gjøre det? Ja. Ok, sitt stille. Sitt stille. Og så venter du på først. Altså, du sitter jo ikke stille nå, mann. Hva mener du, mann? Du må sitte stille. Du skal ikke bevege spaken sånn her, når du skal sitte stille. Sånn, ja. Hva, sånn, ja? Så du hvordan du har aimet, tror du? Ja, da får du først og aimet. Da hitter du det skuddet. Hvis du sitter på han, så hitter du uansett. Ja, men det visste ikke jeg. Nei, nå vet du det. Pust, mann. Takk. Bro, kan du slutte å løpe i sirkler? Gå ut, da. Ja, hva skal jeg gå, da? Gå mot retail. Rett frem. Rett frem, da. Bruk grappler nå. Du har 16. Ja, jeg har grappler. Skjønner ikke hva du luker med, ass. Herregud, ass. Går så sakt, ass, med deg. Der, da. Der er han, fyr. Bygg. Bygg. Heal. Nei, kom igjen, da! Du får ikke en handshake for deg. Det var helt tragisk. Ja, 10 kills! Sånn, minus. Sånn. Tar du rocket launcher? Nei, du gjør ikke det. Du kommer til å sprenge deg selv. Jeg gjør faktisk det. Ja, du gjør det. Ok, det er 4 igjen, boys. Jeg har 10 kills. Det har aldri skjedd noen gang at jeg har 10 kills. Det sitter en fyr inne her, ok? Så, hæ? Åpne døra. Inn i skuret. Åpne døra. Ikke løp inn. Nei. Og så pleasure trap. Jeg har ikke trap. Du har trap, jo. Nei. Hva har du trap? Bro! Åja, det er trap. Jeg er også nede. Og så placer du den på bakken. Ja, det er jo bra, det. Deilig. Ok? Miran, det er 4 igjen. Du må gi meg tro på at jeg slår deg! Hvis det er en fyr her, som har hender, så er det du. Miran? Ja? Det hjelper ikke. Kan du gå og finne noe, eller? Seriøst, jeg klikker, ass. Åh, så du skudd også? Jeg så ikke noe skudd, nei. Nei, ikke heller. Der, ja. Åh, det er... Åh, herregud, jeg er så dum. Skyt RPG. På bunnen, ikke på deg. Ja, sånn der, da. Der. Litt opp. Der. Der, ja. Ok. Ok. Jeg tror du vinner. Skyter. Nei, jeg skyter det til deg! Jeg tror du vinner. Nei! Jo! Nei! Treff! Ja, der. Akkurat der. Nydelig. Nei. Han kommer! Det var så jævlig der. Nei, jeg mener. Bygg! Bygg opp! Gå opp! Du er så jævlig! Du er så jævlig ræva, mann! Jeg var så nær! Bro! Ja? Du er faktisk helt ubrukelig. Jeg hadde 10 kills. Det er helt sjukt, mann. Petter, så du jeg hadde 10 kills? Petter, gidder du å gi henne medaljen sin, eller? Jeg har aldri fått 10 kills for hele mitt liv. Han må da kjøre. Det var ikke 11, eller? Ja, det var 10. Du dabba jo han siste. Han var 1 oppe, da, for å være helt ærlig. Ja, han var det. Han var 1 oppe. Jeg var... Men... Det var jævlig selvsagt. Det var liksom litt sånn ristet og... Ja, jeg vet det. Bro, jeg var så jævla god der, ass. 10 kills, aldri hatt 10 kills i mitt liv. Så en ting var at jeg fikk min livs beste kamp. Men jeg visste til neste gang Irop kommer, så må jeg legge ned innsatsen, timene, mediteringen, og ikke minst øve meg på å se pro ut på mus og tastatur. Begynner å føle deg bedre? Jeg føler meg helt syk, bro. Tror jeg faktisk, med all beskjedenhet, at vi kunne tatt Irop en ved en. Og du! Er det noe? Alt i friksjon, alt i bevegelse. Scout etter folk, etter scrubs, etter NPC'er, etter folk som ikke kan puste luft. Faen, jeg får en ny attitude, ass, boys. Han skal ikke gjøre det. Der, ja. Der er du, ja. Og der er du, ja. Og BOOM! BOOM! Fy faen, jeg er betjukk, ass. La deg på. Det der tar vi ikke med. Sånn, da er jeg ferdig. Det er ikke med på opptaket. Det kan jeg ikke ha med. Ok. Par dager senere så reiste Irop igjen inn til Apex-kontoret og var klar for å se om hans elev og unge Padawan var klar for den store eksamen. Klar, eller?
Jeg håper nikker. Alt er nikker. Ok, jeg chiller. Skal vi neste røk da? Men hvem er det som signerer til dritt her da? Det er Ronaldo og... Nei, det er ikke sant. Rashford og... Det er så jævlig kjent at det er Ronaldo. Det er jo gammel din neste røk. Det er 15-16 sving. Det er ikke Ronaldo. Det er Rashford og Ole Gunnar og meg. Gunnar, ja. Ja, det, men vil du ha den? Oi, den er jo... Å, oh, faen. Den er jo ikke brukt. Oi, faen, den er ikke brukt, jo. Ok, det dritter vi. Det dritter vi faktisk i da. Du, jeg vet ikke drakk du skal ha på deg! Her, Villarreal. Fulan. Jeg vet ikke om Diego Fulan er det, men hvorfor er det sånn, den retodrakta ser jo helt ut som nydrakta. Ikke spørs med spørsmål. Jeg fucker med Diego Fulan, så det er back igjen. Det her er hjertet mitt, liksom. Selvfølgelig. Du kalte meg for Johan Fulanes da, gjorde du ikke det? Nei. Din er grei. Jævlig bra, ja. Jeg liker litt attituden. Han gjør det. Han gjør det. Hei! Jobba på da, boys! Kommer dere på stasjonen da? Men vi har helvete satt på så mye musikk her. Kenneth! Prøv å gjøre opptak her. Copyright musikk. Smack sånn, ad revenue bort. Jeg vil kose oss nå! Med en Fulan-drakt på, så skulle jeg nå få lov til å se hvordan min coach klarer å skyte huer her. Skutt på, back ingenting, hopper, dodger, full damage, det er litt kleint. Ok! Granatkaster! Åh, da er vi død! Kutt. Jeg skal selvfølgelig ikke ta med denne klippen. Skal jeg redigere her sånn, jeg kommer ikke ut til å spille deg dårlig nå. Åh, jeg følte ikke med. Åh, fy faen, jeg følte ikke med. Nei, men jeg redigerer bort det, vet du. Du kom opp, jeg redigerer bort det. Jeg så på deg, jeg så meg ikke. Jeg redigerer bort det. Hvor lenge skal jeg stå her? Nei, jeg lover, jeg vinner, jeg skal skytte kjøtter. Ja. Og det er så jævlig så mange her, du har en hel armé. Du skal ta erobrer her nå, altså min venn. Ja, han er over. Ferdig, borte, ikke tenk. Sletta. Men jeg ser litt at tempoet ditt er litt høyere enn mitt. Oi. Å fy faen! Sletta, kompis, sletta. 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 Ok, hvordan er du? Ja, skal du skytte og løpe litt? Hold du down. What the fuck, hvordan klarer du å treffe den der? To. Løp under hans. Der er 100. Hopper i mine hvis du ikke dør. Ja, der var du død, kompis. Og du, dæven, du passer på deg, Shaka. Du er 30 år på deg. Men jeg kan det med ljus, har du sagt. Kan det med ljus, så er det helt greit. Patent på den. Jeg kan det, ja. Om det er patent på den, eller? Ja, jeg kjenner bare noen folk som driver og tar mye av tingene mine, så jeg må ha patenter på ting. Sorry, Petter, det er skrevet kanskje å holde på god til å si. Hvem er beepet ut? Eller vil jeg beepet ut? Jeg vet ikke. Gjør det enkelt og greit, gjør vi ikke det? Veldig lett, simpelt og... Gjør det enkelt og greit, sa du, ja. Bokser han der. Sitter jo en jævla kanter her. Nei, ikke som har bygget hele jævla Paris i hjulet på et nanosekund før han bare hoppet inn av denne greia der. Jeg ser offensive stilen som jeg skal implementere. Jeg ser temposkiftene. Jeg ser litt sånn bygging som jeg kommer... Temposkift? Hva faen er det du gjør å snakke? En fotball, for jeg snakker jo fotball. Ja, nei, bare kjeft, ass. Skal være det beste, bare kjeft, ass. Er det klare? Er det to bare, eller? Plutselig? Nei. Dere nå, missa! Det da, kommer jeg til å tisse i buksa. Det gjør jeg nå. Vi har dritstressa. Det gjør jeg også nå. I kondisjon med Simul. Bare gå på omkring her. Åh, G-man, Joey, Jaisy. Det er sant, fordi han er sånn sykt bra gønn, så det er ikke noe å si om han er bra i. Du leker med ild, ass! Leker ikke med ild, bare jeg fikk kontroll. Og det er en kar her. Ja, kom igjen. Back. Følg med deg. Oi. Der er vi. Oi. Rundt der. Men nå får vi en victory royale her. I vår første runde. Skal vi da pickaxe han, eller?
På pickaxen? Nei, ikke gjør det. Det er viktig å gjøre. Woo! Party! Woo! They don't know me, son! They don't know me, son! Rimelig imponerende saker. Det var mye Johans i det gameplay der, vil jeg si. Men nå var det på tide med den store finalen. Duoen med Eyedrop og Johans. Kan du please bytte til Red Knight? Hey! Red Knight er ikke stekskinn, men det får vel duge. Ja, gjør det for meg. Jeg vet ikke med deg, men jeg er klar på å skyte hodet, ass. Hvor lander du igjen nå? Jeg går tiltet, selvfølgelig. Ja, da må jeg gå motsatt, jeg da. Ja, snobby shorts er ikke helt motsatt, men det funker. Så visste du at du skal gå snobby shorts? Ja, det er sånn rolig, da får du en rolig start, i hvert fall. Slipper du å dabbe med en gang. Du har et poeng! Ja, vi ses på NG, bro. Ikke, vet du, det er vel lenge for det. Ja, tror du det? Ja. Men hvis jeg dør, så hypotetisk sett, kommer den til kortet mitt da? Det kommer veldig an på om jeg gidder. Ok. For den her, hvis jeg er den her, bygger vi rett. Oi. Åja, det er der du, ja. Det er på byggingen, du, ja. Ok. Ja, det er. Hæ? Hæ? Miran! Jeg kommer! Jeg kommer, Miran! Jeg kommer! Nei, det er bare liv i game. Ok, vi lever. Vi later som ikke det skjedde. Tro meg, jeg har jo en taktikk. Du har ikke det. Jeg har en taktikk. Nei. Og du! Hopp nå. Hopp ut rett før du kaster deg. Åh, jeg får en duo mot meg, ass. Krise ligget her, du, Johan Asher. Jeg liker at du kommer for det. Åh, faen. Jeg spotta en fyr. Nei, det her har jeg aldri gjort før. Hell... Starte med deg, ja. Ja, chilleren, ass! Går det bra, Miran? Jeg ser deg. Kan du mye snart? Nice! Ja, hvordan, Miran? Jeg ser deg. Jeg skal hjelpe deg. Kan du hjelpe? Jeg hjelper deg, Miran! Hva er det du... Trilla frem et fly, du, ja. Det er noen på tiltid på klokketårnet. Han skyter mot meg. Mayday! Mayday! Johan sliter! Jeg dodger. Oi, det er fuel på grann her også. Ok, det er litt problematisk, da. Hadde du likt om du kunne sitte i fly hele gamet, du, Johan? Jeg skal ikke lyve, ass! Men jeg må ha et våpen, da. Men ok, hvis jeg hopper, får jeg sånn pyro-shoot, da, eller? Ja, ja. Ok, cool. Nei, det var kutt. Det var veldig kutt. Hva skjer da? Ok. Da dør du. Hva? Ja, det gikk ikke så veldig bra, det, Johan. Det gikk ikke helt etter planen min, nei. Nei, det gjorde ikke det, nei. Nei. Billu, vi skal leave gamet, så skal vi gjøre det på nytt, fordi hvis ikke du klarer det her, så går det greit. Nei, selvfølgelig klarer jeg det, hva mener du? Sikker? Hvor mye skal vi vedde på det, kompis? Nei, jeg har tapt meg litt på veddemål nå, så det vil jeg ikke være med på. Men bare så du vet det, så er kortet mitt et par hundre meter ifra deg, hvis du trenger meg. Skal jeg vinne alene, eller skal jeg bevare det? Vi er jo et lag, da. Vi er jo Eyedrop og Johans, liksom. Ja, da... Bra, Miran! Skal jeg gå og redde deg, da? Gjerne gjør det. Det er to veldig aggressive skytere der. Jeg er bare advaret for dem. Du er så langt under, du er, ok. Ja, backen bror, da. Jeg kan det med juice. Kan gjøre hva jeg vil, jeg. Har du kan det med juice? Pass deg, Miran. Det er jævlig her, ass. Så har vi kanskje kommet fly snart om et par sekunder. Skal jeg drepe meg her, før det... Ja, der kom han. Går det bra. Nå flyr han gjennom trinnet mitt. Oppfattet det, egentlig, sånn. Deilig. Det var han som drepte meg, tror jeg. Det er som å se meg bare med Red Knights. Du, tenker jeg. Oi, det var kleint! Ja, sånn skal du finne. Det er ikke deilig, da. Sånn. Det var han som drepte meg. Ja. Nei, du, gå tilbake. Ikke redd meg! Ikke redd meg! Hvorfor skal jeg ikke redde? Det rekker ikke, bro. Rekker du redde? Ah. Er du faen meg helt idiot, eller? Ja, hvis du spør eksen min, så har du sagt ja. Det er litt kleint om hun ser på å vinne her, da. Ja! Det er litt kleint. Vi tar oss tid til å hoppe en kanne med jus nå, når vi kommer dit. Så plukker vi opp en ekstra kanne med jus. Fy faen, tenk at jeg har fått en av aller verdens beste Fortnite-spillere til å si kanne med jus. Det er min greie. Jeg har patent på den. Ikke svar far din sånn.
Da er pappa igjen i gamet. Ja, jeg har deg, Mina. Jeg kommer. Jeg har deg her, bro. Jeg ble pushet, Johan. Johannes? Ja, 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 jeg har deg. Jeg ser deg. Holy shit. Jeg er død. Jeg har deg. Stein der, var jeg. Jeg har deg. Jeg fikser. Nei, du har meg ikke. Du må gjemme deg, og så må du vente. Ikke push. Gjemme deg, vent, og så rescue meg, bro. Men jeg tror jeg kan gå, da. Oi. Hva er det du driver med? Jeg tror det går kjempefint, da. Det lærte jeg i går angående aimen her, når du setter deg ned, lenge nok. Ja, så blir det sånn siktet inn, sånn at det er lettere å hitte. Oi. Faen, nå er det bra lagmoral her, altså nå er vi liksom, jeg redder deg, du redder meg. Bare tanken på det gjør meg veldig glad. Ja, det... Skal vi se om du får til å redde meg. Ja, jeg har det her. Ødelegg den veggen. Nå må du gå fort da, sånn at du ikke lever. Til venstre, mot tiltet, gå til tiltet. Der da, bare løp rett på rebooten, så bare rebooter du. Bygg. Masse floors, ja. Det er ikke veldig mye materialer, men... Åh, du er død, så jeg får damage. Hvis ikke du vet om du flipper rampen nedover. Johan! Johan! Ja. Johan! Ja, jeg så det. Johannes! Ja. Johannes! Ja, jeg så det. Det der var min feil. Johannes? Det der var min feil. Hva er det du driver med? Nei. Da takker jeg for at du så på denne videoen her. Hvordan er det mulig? Husk å legge en like, abonner for mer sånn her type innhold. Det har vært gøy. Fra nå så kan du kalle meg Johans Eyedrop. Nei, hold kjeft. Det gidder jeg faktisk ikke. Det der er noe av det mer tragiske jeg har sett i hele min karriere. Ja, det var bare kleint. Det var kleint. Det var virkelig det. Det var kleint. Virkelig det. Held deg vekk, det er ikke noe som synes på deg, ass. Jeg må se helt jævlig ut. Jeg tror jeg har det, ass.